skrivelisten, Trav. Stig på! Når jeg har vært borte i dag nå, så er døren her står de åpen. Det er kaffe på kanna bestandig. Og det står jo skilt på døra når du kommer inn, at her er det åpent bestandig. Sømna kommune er jo en kommune som har et fantastisk frivillig frivillig innsats med masse lag og foreninger, aktive lag og foreninger. Ja, vi er frivillige da som er her hver tirsdag og koker kaffe, steker vafler, har det hyggelig med de her som bor her. Jeg er så glad når jeg er utro, for jeg kjenner ikke hvor glad de er i oss til de som er her da. Så det liker jeg veldig godt. Ja, vi koser oss i lag med de. Og så er vi veldig glad i å høre de forteller historier fra oppveksten i Kvaløya. Ellers så er vi jo med i andre frivillige arbeid, de fleste av oss, tror jeg. Det er vel gjerne sånn her på Sømna. Det er pådrag. Sånn som i stad, pådrag. Yes. Og så stopp. Rolig. Flott anlegg som kommunen drifter med veldig stødige vaktmestere, da, eller driftsteknikere, som heter. Som legger sin sjel i at det skal være bra, rent, til alle treninger. Flikker på gulvet ved stødlagt. Ja, brøyter ute. Så har vi jo opprettet et e-sportrom som er her oppe i hallen. Da. Og det er en del som ikke er med på den andre idretten som jeg håper å begynne på da. Nei, det er en ordinær friidrettsbane med det lengde der borte og høyde der. Og så er det en kulering på nordsiden. Og i tillegg så er det en sandvolleybane på nordsiden. I tillegg til løpebanen og kunstgresset da. Prioriterer vi da å få til stevne. For det er så få andre klubber på Helgeland som har stevne. Så da har vi i alle fall en bane her som det er stevne med jamt hele sommeren. Så det betyr at vi får jo besøk av Langvestfaren med Kvart, Hattfjelldal og en del andre klubber rundt Sandnessjøen. En del andre klubber på Helgeland. Gjengen, noen ut av dem da. Vi kommer inn til her nå, så at, vi har vært igjen mellom 5 og 10 stykker som har jobbet her med dette prosjektet da. Det er jo bestående åpen, så det er for alle som går forbi her, og barnehager og skoler. Barnehager, kanskje ikke innom her. Vi kommer opp til fristadion, med den hutta som vi har, og gaperhuk. Det er veldig mye brukt, da. Både med og uten lys. Stor trafikk på sommeren, for eksempel. Folk går tur. Løypa er veldig bra å gå tur i. På vinteren lager jeg selvsagt skispor. Sommeren må vi rydde rundt trasséen. Skogen vokser jo så mye hvert år. Et slags samhold her som jeg synes er artig, at du vet det hver torsdag at her er det alltid snart. Har du vært alene hele veka, så kan du gå ut og dreke kaffe og sludre med noen. Og den psykiatrikaféen synes jeg, det ser jeg jo på dem som er her. At det at kommunen leier en slags tjeneste hos husflyttlaget og har det der om fredagene, det er viktig for dem som går her.